Herre, jeg er kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levned. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel. Spesielt velkomne til dere som er kommet her på huset, men også velkomne til dere som følger med oss på andre måter på internett og på TV. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke lyve. Du skal ikke begjære det nestes hus, og heller ikke begjære det nestes hustru eller noe annet som hører det neste til. I en sum så betyr dette, du skal elske Gud over alle ting, og det neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, si nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg, tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. Vi lover deg,
La oss alle be. Himmelske Far, vi takker deg for livets gave, for din rettledning og for dine bud. Hjelp oss å leve etter din gode vilje, så vi fornekter oss selv og følger etter vår Herre Jesus Kristus i tro og lydighet, han som med deg og den hellige ånd lever og råder fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i Josvas bok i det 24. kapitlet, og vi skal lese fra det 19. verset. Da sa Josva til folket, «Dere makter ikke å tjene Herren, for han er en hellig Gud. Han er en nidkjær Gud, som ikke bærer over med deres overtredelser og synder.» Hvis dere går bort fra Herren og dyrker fremmede guder, vil han igjen føre ulykke over dere og gjøre ende på dere, hvor mye godt han enn har gjort mot dere før. Folket svarte Josva, «Nei, Herren vil vi tjene.» Da sa Josva til ham, «Så er dere vitner mot dere selv, at dere har valgt Herren og vil tjene ham?» De svarte, «Ja, vi er vitner på det.» «Skil dere nå av med de fremmede gudene dere har, og bøy hjertet til Herren, Israels Gud», sa Josva. Folket svarte, «Herren vår Gud vil vi tjene, og hans ord vil vi lyde.» Slik lyder Herrens ord. Amen. Det står skrevet i 1. Peters brev i det første kapitlet, og vi skal lese fra det 15. verset. Han som kalte dere er hellig, så vær også dere hellige i all deres ferd. For det står skrevet, dere skal være hellige, for jeg er hellig. Dere påkaller Gud som far, han som uten å gjøre forskjell, dømmer enhver etter hans gjerninger. Da må dere også leve i frykt den tid dere ennå er her som fremmede. Dere vet at det ikke var med forgjengelige ting med sølv eller gull dere ble kjøpt fri fra det tomme liv dere arvet fra fedrene. Det var med Kristi dyrebare blod, blod av et lam, uten feil og lyte. Han var bestemt til dette før verden ble skapt,
og for deres skyld er han blitt åpenbart nå ved tidenes ende. Ved ham er dere kommet til tro på Gud, som reiste Kristus opp fra de døde og ga ham herlighet. Derfor er deres tro også håp til Gud. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelen som jorden skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsrike, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Søndagens hellige evangelium står skrevet hos evangelist Matteus i det 16. kapitlet, og vi skal lese fra det 24. verset. Deretter sa Jesus til disiplene, «Den som vil følge etter meg, må fornekte seg selv og ta sitt kors opp og følge meg. For den som vil berge sitt liv, skal miste det. Men den som mister sitt liv for min skyld, han skal finne det. Hva gagner det et menneske om det vinner hele verden, men taper sin sjel? Eller hva kan et menneske gi til vederlag for sin sjel? For menneskesønnen skal komme i sin fars herlighet sammen med sine engler, og skal da gi enhver igjen etter det han har gjort. Hellige Far, hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen.
Det hender iblant at folk blir utsatt for ran. Med en kniv eller et skytevåpen rettet imot seg, så må de på et øyeblikks varsel til en rask og livsviktig avgjørelse. De må velge ett av to, pengene eller livet. De fleste av oss er nok så fornuftige at vi velger livet i en slik situasjon. For alle oppegående mennesker vet at om vi velger pengene, så er alt tapt, både pengene og livet. Pengene i lommen er tross alt langt mindre verdt og langt mindre viktig enn livet i kroppen. Problemet er selvsagt at jo mer penger vi har på oss, desto større vil faren og fristelsen være for at man kan finne på noe dumt. Men uansett, det må være helt fryktelig å komme opp i en slik situasjon. Det er vel ingen av oss som kan fordra den tanken. Tanken på selv å bli ranet. Men enda verre er det faktisk å komme opp i en situasjon der noen forsøker med våpen i hånd og tvinger ifra oss ikke bare pengene, men til og med vår tro på den Herre Jesus Kristus. Men nå synes jeg nesten hører noen innvende. Men det kan jo ikke være så vanskelig. Det vil jo bare koste oss noen få ord. Og ikke engang et rødt øre for å slippe løs ifra en slik angster. Det er jo bare til å si, jeg tror ikke på Jesus. Det kan vel ikke være vanskelig. Det må jo være grenser for stahet og ærlighet. Det er mange som tenker slik. Men du, er du helt sikker på at det er så enkelt? I Matteus 10:33 sier Jesus noen alvorlige ord som jeg ofte har grunnet på, og der sier han, «Den som fornekter meg for menneskene, han skal også jeg fornekte for min far i himmelen.» Så alvorlig er det faktisk. Eller som Jesus sier det i dagens prekentekst, «Den som vil følge etter meg, må fornekte seg selv og ta sitt kors opp og følge meg. For den som vil berge sitt liv, skal miste det. Men den som mister sitt liv for min skyld, han skal finne det. For hva gagner det vel et menneske om det vinner hele verden, men taper sin sjel? I det gudstjenesten skulle til å begynne, så stormet det en maskert mann inn i kirken. Han hadde en pistol i den ene hånden og en granat i den andre.
Han stilte seg opp i koret, og så ropte han ut til forsamlingen. Hendene i været! Alle i forsamlingen spratt opp og rakk hendene så høyt som de bare kunne. Og så ble det dødstilt i kirken. Terroristen brøt stillheten i det han ropte ut til forsamlingen. Alle som ikke tror på Jesus Kristus, kan nå forlate kirken. Det var mange som gikk. De få som ble igjen, var selvsagt skrekkslagne. De ble alle som en kommandert til å stille seg opp med ansiktet mot kirkeveggen. Og igjen ble det dødstilt i kirken. Men våpendesperadoen brøt nok en gang stillheten ved å skrike ut: «De av dere som nå vil fornekte sin tro på Jesus Kristus, kan gjøre det ved å forlate kirken nå.» Da alle var gått, så sto det bare 2-3 personer igjen der inne. De var selvsagt livredde og ventet bare på det første skuddet. Men i stedet for skudd, så fikk de en ny befaling. «Snu dere imot meg!» ropte den maskerte mannen ut. Og i det de snudde seg, så rev mannen av seg masken. Og til alles store overraskelse og forskrekkelse, så var det faktisk ansiktet til deres egen prest de fikk seg inn i. Det hele hadde altså bare vært en test. Presten sa at han ønsket å finne ut av hvor mange i menigheten hans som virkelig trodde på Jesus Kristus. For som han også sa, Jesus har mange tilhengere, men så alt for få etterfølgere. Eller som Jesus sier det i teksten vår i dag: «Den som vil følge etter meg, må fornekte seg selv og ta sitt kors opp og følge meg.» Jesus valgte døden. For den som vil berge sitt liv, skal miste det. Men den som mister sitt liv for min skyld, skal finne det. Lignende tester som her er nevnt, men da på fullt alvor, er det mange kristne som er blitt utsatt for opp gjennom historien. Og faktisk også mange i vår egen tid. Vi har kun sett det nå i senere tid. På strendene i Midtøsten, der det har vært koptiske kristne unge menn i sin beste alder, som de har skutt ned. Skåret strupen over på. Det skjer også i vår tid. Og mange var nok også de som ikke bestod prøven, og som fornekta sin Herre og Frelser. Men noen sto fast og ofra sitt liv, og de vant. For seg, for sannhetssak, vet vi. Den seirer alltid i nederlag. Den som mister sitt liv for min skyld, han skal finne det.
Det å bli testet på denne måten har i all min tid vært så godt som helt utenkelig her i Norge. Men slik er det faktisk ikke lenger. Våre myndigheter har nemlig i snart 50 år ført en blodig krig i mors liv mot egen befolkning, mot de minste og de svakeste. Og for å bøte på denne skaden, på denne store ubalansen som er blitt i befolkningen, så har nå myndighetene med åpne øyne sluppe en kjempesvær trojansk hest inn i landet vårt. Og den er full av muslimske krigere. Hvis du ikke husker historien om den trojanske hesten, så kan jeg ganske kort friske opp minnet ditt. De gamle grekerne som levde flere hundre år før Kristi fødsel, de lå en gang i krig med en by i det nordvestlige Tyrkia. Byen hette Troja. Grekerne beleiret denne byen i 10 år uten å klare å beseire den. Men til slutt så pønsket de ut en svært så listig plan for å beseire denne byen. Grekerne visste at hesten var et hellig dyr for trojanerne, omtrent som kua er hellig for hinduer. Grekerne bygde derfor en enorm trehest like utenfor byen. Inni var denne enorme trehesten helt tom. Den var altså hul. Da den var ferdig, så ble den fulgt med greske krigere. Og så gjorde resten av den greske hæren de lot som om de trakk seg tilbake og dro hjem. Men det gjorde de ikke. De la seg i stedet i bakhold. Trojanerne, de trodde at hesten som grekerne hadde forlatt, var en fredsgave. Det var en gresk spion som hadde overbevist dem om det, til tross for at det var andre som advarte imot det hele. Men det var ingen som kunne ta gleden ifra dem. Alle trojanerne var overlykkelige over at den 10 år lange beleiringen nå endelig var over. Og de feiret det skikkelig utover kvelden og natta. Og den store trehesten, den drog de inn i byen. Da hele byen var sløva, fest og full, og i ly av mørket så lurte de greske krigerne seg ut av denne trehesten. De åpnet byporten for de andre greske soldatene som stormet inn. Og hele byen ble tilintetgjort. Hver eneste mann, hvert eneste guttebarn, endog spedbarn ble drept. Og hver eneste kvinne ble tatt til slave. Alle Trojas rikdommer ble plyndret, og hele byen ble brent til grunne. Tilintetgjort, helt til denne dag. Sivilisasjoner dør ikke fordi de blir drept, men fordi de begår selvmord, er det en som skal ha sagt. Sivilisasjoner dør ikke fordi de blir drept, men fordi de begår selvmord. Om dette stemmer så godt med Troja, vet jeg ikke. Men én ting vet jeg. Abort
er vår sivilisasjons selvmord. Og muhammedanerne er antageligvis krigerne i hesten. Jesus, han vitnet om Gud. Han forkynte sannheten. Og det kostet han livet. Men også dere skal vitne, sa Jesus til disiplene sine. Og samtidig, omtrent samtidig, så legger han til: husk at jeg sa, en tjener er ikke større enn sin herre. Har de forfulgt meg, vil de også forfølge dere. Og i Hebreerne 13:7 så leser vi: glem ikke deres ledere. De som talte Guds ord til dere. Tenk tilbake på hvordan de levde og døde, og ta eksempel av deres tro. Troa og vitnesbyrdet om den har alltid vært viktigere enn livet for Kristi etterfølgere. Nå vet vi ikke helt sikkert hvordan alle apostlene reiste for å forkynne evangeliet, heller ikke vet vi helt sikkert på hvordan alle døde. Men noe kan vi lese ut av Det nye testamentet, og noe finner vi i de kirkehistoriske kildene. Og dette er omtrent det vi vet om de 12 apostlene. Det er ikke så veldig mye, men det er fryktelig tankevekkende. Simon, som Jesus kalte Peter, han drog mot nord og mot vest, står det, og forkynte i Antiokia og Roma. Han ble korsfestet i Roma med hoven her. Andreas, han drog mot nord og vest og forkynte i Lilleasia, Hellas og Skytia. Han ble korsfestet i Patras i Hellas. Korset var visstnok formet som et kryss. Jakob, sønn av Zebedeus, var leder av menigheten i Jerusalem og forkynte også i Juda. Han ble halshogd i Jerusalem allerede i år 44. Jakob, sønn av Alfeus, var leder i menigheten i Jerusalem etter Jakob den eldre. Jakob forkynte evangeliet i Jødeland og dro sørover til Egypt. Han ble først steinet, så drept med en klubba, for så å bli styrtet ned fra tempelets tinne i Jerusalem i år 62. Johannes forkynte i Jerusalem, Samaria, og drog vestover til Efesus. Han døde antagelig som den eneste av de 12, en naturlig død, ca. 100 år gammel. Philip, han drog mot nord og forkynte evangeliet i Indre Lilleasia i Frygia. Han ble steinet og korsfestet på et T-kors, eller et lignende kors, i Hierapolis. Og Bartolomeus, som også het Nathanael,
drog mot øst og mot nord og forkynte i India og i Armenia. Han ble flådd, korsfestet og halshogd i Armenia. Det må ha vært et voldsomt hat. Thomas drog mot nordøst og forkynte i Syria, Persia og India. Han ble drept med piler. Matteus, som også hette Levi, drog mot øst og sør og forkynte i Persia og Etiopia. Han ble drept med en hellebard i Etiopia. Det er et sånt svært spyd som det også er festet en øks på. Thaddeus, som også ble kalt Lebeus, forkynte evangeliet i Syria og Mesopotamia. Han ble slått ihjel i Persia med kølle. Simon Zeloten dro antageligvis mot sør og øst og forkynte i Egypt og Persia. Han ble sagd ihjel i Persia. Matthias ble valgt inn blant apostlene etter Judas Iskariot, som hengte seg, husker vi. Antagelig så forkynte han i Jødland og dro sørover til Etiopia. Han ble antageligvis drept med hellebard i Etiopia. Paulus var ikke en av disse tolv. Han ble kalt for hedningenes apostel etter de andre. Paulus forkynte, som jeg vet, i Lilleasia, i Hellas og i Roma, og kanskje helt bort til Spania. Han ble halshogd i Roma i år 67. Som jeg forstår, så godt som alle de tolv apostlene lei martyrdøden for sin tro og for sin forkynnelse. Det gjorde forresten også forløperen til Jesus, Johannes Døperen. Han husker vi ble halshogd. Og ikke minst gjaldt dette mesteren selv, Jesus Kristus. Han ble, som vi alle vet, korsfestet. For alle disse så var troen viktigere enn gods og gull. Ja, endog viktigere enn livet. De så alle på sin dødsdag som sin himmelske fødselsdag. Gjennom hele historien så har kristne levd med bevisstheten om at troen på Jesus kan koste de livet. Er en kristen, så er det alltid med livet som innsats. Hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, sa Jesus, så blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det rik frukt. Dette tror jeg ikke Jesus bare sa om seg selv, men også om de som blir drept for troen på han. Men det merkelige er at der kristne blir drept for sin tro skyld, så ser vi ofte at det bare blir flere og flere som kommer til tro. Det er jo nesten ikke til å tro. Tertullian, som døde i 220 etter Kristus, han skal ha sagt: «Martyrenes blod er kirkens sæd. Martyrenes blod er kirkens såkorn.» Når bloddråpene fra de som mister livet for Jesu Kristi skyld faller ned på jorda,
så blir de lik såkorn som spirer og skaper nytt liv og ny vekst. Så hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, så blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det rik frukt. Vi kan kanskje konkludere alt dette og samle det opp i en kort setning. Frelsen, den gratis. Den koster riktig nok Jesus liv, men for oss er frelsen gratis. Men å være Jesu Kristi disippel, det koster ofte livet. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var og er og blir, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. Herren være med dere. Løft deres hjerter. La oss takke Herren vår Gud. I sannhet, verdig og rett er det at vi alltid alle steder takker deg, hellige Herre, allmektige Far, evige Gud, ved Jesus Kristus, vår Herre, han som du sendte til frelse for verden, for at vi ved hans død skulle få syndenes forlatelse, og ved hans oppstandelse vinne det evige liv. Derfor lovsynger englene din herlighet, og din menighet i himmelen og på jorden priser ditt navn med samstemmig jubel. Med dem vil også vi forene våre røster og tilbedende synge. Thank you.
Oppståndne Herre og Frelser, vi lover og priser ditt hellige navn, fordi du ga deg selv for våre synder. Deg vær ære for kjærligheten som sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss, og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som i himmelen, helget vorde ditt navn, komme ditt rike. Skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde, for riket ditt, og makten og æren i evighet. Amen. For Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket brødet, gav disiplene og sa, «Ta dette og ete. Dette mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, «Drikk alle av den. Denne kalk den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg.» Da Herrens bord dekker for Guds barn. Den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod, som han gav til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. La oss takke og be. Vi takker deg, himmelske Far, for dine velsignede gaver. Vi ber deg at du ved disse gaver vil bevare oss i troen på deg, forene oss i din kjærlighet og stadfeste i oss håp om det evige liv, for din Sønns, Jesu Kristi, vår Herres skyld. Amen.
prisa Herren. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vära dig nådig. Herren lyfte sitt åsyn på dig och ge dig fred.